det her blåser en del. Vi må ha et gammelt tre. Godt, er det godt utvist? Ja, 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 det er riktig. Et rykte om at de har mat også. Ja. Ja. Det er ganske sulten, så... Litt lunsj går vi aldri veien for. Men, ja, det kan gå bilveien hele veien. Ja. Det safest, ja. Som ikke går. Løse ledig, så vi kan ødelegge det med en lang flytur hjem. Ja, ja da. Som dels litt sulten. Kroket flytur. Flyturen, ja. Flere seksjoner, og det varmt å ta. Velkommen til Korea. Tempest Day. Hvor til på neste, ja. Du, Tempest Day, ikke har du gått råd? Det er masse tanker, og... Se den. Det ser helt... Det ser jo kong ut. Rått.지금 틀방도 미리 알아봤구나. 저기는 아니어도 틀방이 있다는 걸 알고 있었어요. Litt spesiell opplevelse, virker det. Ja, men ikke så mye akkurat sånn i Norge. Nei. Det har man jo ikke. Det er jo ingenting av det, nesten. Nei, ikke naken. Han gjenger seg jo... Jinji Bang for Tree. 그러게, 마무리 찜질방 좋으네. 코스 좋다. 뭘 갔다가 찜질방. 아, 너무 좋다. 고수 네. Det ser godt ut. Men's Shoe Locker. Nesten, nei. Det er skap og sånt. Jeg bare satte de der borte. Nei, men skal sette de i Shoe Locker. Det er bare nok det ene. Jeg tenker det er ingen som vil ha mine... Det er ingen som vil ha mine sko. Møkkete sko, uansett. Pablo sine er litt dyre, da. Så litt sånn. To... Men det er 2F, 3F. Ja. Hun pekte her. Ja. Er det opp? Opp. Opp. Ja, opp. Mindre du ikke mine? Det hørtes rett ut. Å, spennende. Det høres godt ut med et bad. Ja. Varmt. Deilig bad. Se her, ja. Som vi kan filme her, nei. Nei. Jeg vet ikke, jeg da. Det er jo det, jo. Det kan ikke vi filme. Det er ikke dagen her fremme. Skal tydeligvis... Det er ikke helt hvor vi skal sitte. Jeg setter meg så tydeligvis ned en eller annen plass. Ja, noen spesielt plass vi sitter. Tomarida. Jeg vet ikke. Mange punkter. Åh, tjener å velge her, ikke? Jeg vet ikke. La oss... Alkose vil mot tjekke. Ikke, ikke. Skulle på hodet, og så vil lage... Thank you. Oh, you too. That this? 1 to 3,000 or one? Okay, 3,000. Okay. Let's see. Oh my god. Hey. And then we just sit or like? Okay. Okay. Oh. 예쁜 줄 알았어, 방금. 좋아, 좋아. 입가에서 미소가 떠나지 않아. 진정성이다, 진정성이다. 와우. It's a butt massage now, is it? 이 can't sleep now. 와우. 짜리. Oh, oh. Hard. Really punching.
코리아, 코리아 릴릭스, 릴릭스. 뭐? 릴릭스, 릴릭스. 최고, 제일 베스트. 야. 와. It's not a relaxing massage. It's really hard. 좀 금세 친해졌어. 또 옆에 뭐. 친해졌어. Sheep? Sheep? Yeah. Shrimp, yeah. How do you... 아! 양머리 만들어주나 보다. Okay, yeah. No? Thank you. Slap. Yeah. Oh. 모발이 많아요. 탈레 소르. 탈레 소르. 어 어. 오. 세대 봐. 자 자. 이 글로 방이라 돼. 어. 아, 맞. 아, 네, 맞. 야, 귀엽다. 아. 진짜 same. 아, 진짜. 진짜. 아하. 놀러 오십시오. 뭐야 이거? 아우, 음식을 또 다 갖다 주시고. 오케이? 바베기. 아, 야. 원베기? 일단 보드는 손부터 봤어요. 시야가 좀 있죠. 나이크슨 크림네. 아, 좀. 네, 그래요? 좀. 아, 너무 친절하다. 목사님. 아, 애기였다. 이렇게 외국인 친일방 그런 데 가서 음식 얻어먹고 친해지고 바로 넘어져요. 우리나라 사람들이 이렇게 머쓱하게 이렇게 있으면 그냥 놔두지 않아요. 이렇게 해봐. 야, 앉아봐. 뭐냐면은 그럼. 좋은 거예요. 아유, 그거 그냥 누구 못 봐. 어색해하고 그럼. That's good? Mm. Nice drink? Thank you. 감사합니다. 오늘 아키스 때. 너 렌스카? 라이스 드링크. 어, 너? 어? It was really nice. Nice? Sweet. Sweet? Yeah. And those are very good. Thank you. That's enough. 아이, 보기 좋다, 정말. 아사이, roast corn and sweet potato. 아, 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 류빌리카. 아, 알았어. Can we have two rice drinks? Yeah. Good. Yeah. 마, 엔 hver av alt det der. En av hver. Alle har en hver. Vi skal alle ha en hver. Spiser vi så mye? Ja, vi har kanskje det. Man bjør kan jeg. Da er vi klare. Reisen var ferdig den. Ja, ja. Nå spiser vi den der inne likevel. Hello. Nå bakker vi dette. Oi, var ikke det godt? Ja, ja, jeg synes det var det verdt. Det var kjempegodt. Det var veldig søtt. Ja. Mm. Oh. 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 Ja, her er det varmt. Se på de der syke. Har dere vært her inne? Nei, jeg har ikke vært her før. Se inn til høyre. Det er helt infernalskt varmt. Og inni de rommene der, så er det enda varmere. Du kan bare legge de der, da. Veldig kult, da. Ja, ja, ja. Skal vi sitte her? Ja. Legger de der. Det må vel gå.
저기 너무 좋다. 찜질하면서 네, 저렇게 구워 먹을 수도 있는 거예요. 네. 네. 최고인데? 서로 봐줘요, 그리고. 만약에 들어가잖아요, 그걸 문닫을래요. 똑 넣는데 좀 봐주세요, 좀 봐주세요. 아니, 왜냐면 어, 타면, 어, 저 제대로 구워야 되니까. 아, 총각, 그거 떡 다 됐어? 아, 나와, 이제. 어. 최고다. 어, 너무 좋아요. 우리 세트 버리겠네, 안에. 아, 네네. 맛있어. Is that 바이사? 바이사. 바이사. What is this called? 시케. 시케? 시케. 시케. 바이사. 삶은 바이사, 군 바이사. 와. 세다. 뜨거운데. 저건. 저건 fear, 좀 쏘쏘 나네. 내 소미 봐. 아, 내가 이 베이스다. 아, 보세요. 오. 너무 빨리 봐. 선생. 여기 앉아봐요. 어? 맞아. 저도 촬영 때문에 한번 여기는 아니고 다른 똑같은 구조에 간 적이 있는데 저 똑같은 얘기를 들었어요. 여기 한번 앉아봐요. 여기 한번 앉아봐요. 야. 여기 앉아봐요. 어, 뜨거워. 앉아봐요. 못 앉아. 오케이. 해봐. 오케이. 셀름. 파블로. 못 앉아. 파블로 리케 플람. 땡큐. 저희가 진짜지. 명당이군요. 진짜 좋아요, 거기. 아, 예. 맨살은 진짜 가려야 돼, 맨살인데. 아, 아 저 저런 스킬이 있구나. 아, 그래, 마음 좀 할게. 백린? 아니, 아니. 그 소리를 가오면 부탁했나? 삼스카 이거 스누리. 하트 너의 닉네임? 에스라의 빙빙이라 아르케. Det är mest för att det är en bok som heter Pablo Pingvin som handlar om en pingvin som fryser och gärna vill till sola. Så det är lite samma typ av att han tänker gärna varmt. Ja, nog ja. Pablo Pingvin. Nej, det är nog gjort det. Ja, egentligen skrik. Det är banan, alltså. De sitter här så länge. Det var anida. Nice. 맛있다, 변호 아이리. 수건 앉아. Too hot. 이제 왠 피아스 못 떨래게 한두개 막고 리겐. 내 말을. 한 타는 또 말만. 두 톤이 오 에리 와무. 이젠 스와일. 씨익트. 에 바나나. 소 디스 이따 소 랭게. And your friends? No. No? Okay. Here we meet. Here. Yeah. Men for... Tror du? En nektar. Bonjour. Thank you. Thank you. 야, 저 땀 날 때 저 복숭아 아니야? 기억이지. Thank you. 아, 나는 넥타리. 나이. Delicious. 그야말로 좀 정이 넘쳐요, 저런 거. 그래, 이게 바로 정이다. That's good, yeah. No problem. Wait. About that thing. Thank you. 너네가 셋 버리긴 들어. Sweaty, yes. 어우, 다 주셨네. 어, 근데 깨운하겠다. 계속 내 돈 왔어? 아, 너무 샴페리그 쓰더라. 네. 네, 진짜 고스래요. 스태밍이 네. 아, 아, 네, 어떤 데일은 뭐또 Men tror man liksom, man sitter där och så bara man sin plats och så bara sitter man där. Nej, vi måste ju vänta på alltså eller så ska vi sitta här och snacka inte bara. Det är bara så en ingång nej. Och så typ bara dö och så gick det. Ska vi rysla? Spänn på var vart är? Ja. Går det grejer? Ska vi gå på det? Ja, tror jag det går. Kortast möjlig tid. 아, 중원으로 통한 그러면 괜찮다. What is this? Extremely hot. Extremely hot? Yeah.
I sykeste. Dette var helt nydelig, da, Erik. Å, herregud. Det var kjempedeilig. Å, det gjør vondt. Ja. Men det er litt kult at man liksom har et bål på siden, og så, bare, ja. Og så varmer man opp ulike rom, og så... Jeg merker at jeg skal sette meg på håndkle. Ja, det gjorde jeg også. Det var digg. Åh. Digg. Å, Erik, må ta håndkolen. Ingen har noen. Ja, men noen. Bare... Hvor mye anslår du at det er, da? Hvor varmt? Her? Ja, 700 grader, altså. 700 grader i svinger. 700 grader i svinger. Det er kanskje 95? Hvis du fyrer pizzaen inn her, så det er ferdig, liksom. Det er sunt, da. Ja, det er litt tid, men det er 92, 93. Ja, null tro på at dette er sunt, da. Det tror jeg er greit. Det er stedet til. Kjempesunt, Erik. Ja. Du ser mye friskere ut enn du har gjort hele turen. Ja. Allerede det, hydrat. Altså, man glemmer jo egentlig at man er bakfull. Ja. Heile. Ja. Du må bare gå ut når du er for nok, Erik. Det går fint. Push through the... Ja, ja, bare gå. Nei, bare gå ut, altså. Det er ikke vits. Og... Kanskje vi skal prøve å sette tett? Skal vi få dele dem begge to? Det er vei, det er vei. Wow. Det var sant. Men det tanken til å være sånn, du ikke sopper det så. Du ikke sopper det, men det. Det er alle de andre. Skal vi være med i isen? Da var det nok, i hvert fall. Eller skal vi ta den, da? Ja, vi må jo en tur ut. Jeg må jo en tur ut og se, i hvert fall. Ja, for der har ikke jeg vært den, da. Nei. Det er veldig samtidig. Ah, det er jo så sori, sånn sori der ligger. Jota, jota. Pablo bare sitter og sitter, han. Ja, sånn er det sør-amerikanske gener, vet du. Ja. Det er juks. Det er juks! Ja. Jeg er ikke lagen for dette. Pablo, 오늘 왜 이렇게 귀엽지? 아, 이 친구 참. 와, 너무 웃었다. 진짜, 진짜, 진짜. 땀 쫙 빼고 나왔겠네. 모두의 즐거움. MBC 에브리원.